Halla folkens, Simen eller Ponderen her, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag så jeg tilbake med en spillvideo. Denne gangen her så det Call of Duty Modern Warfare. Jeg hadde jo en video av betaen av det spillet her, eller alfaen var det vel, men nå har hele spillet kommet. Det kom for noen uker siden. Jeg tenkte jeg skulle snakke litt om hva jeg synes om spillet, mens jeg spiller det litt. Men jeg spurte deg på Snap hvilken videoer dere ville se, og mange ville se det kodspillet her, og det skjønner jeg jo godt. Her det nye kodspillet, og det ganske bra også, det skal jeg snakke mer om mens vi spiller det. Uansett, jeg ikke så veldig fan av de store mapsa på det spillet her. Det har vært det store minuset for min del. Det jævlig mange dårlige, store maps på det spillet her. Spillet perfekt balansert, jeg liker det veldig godt. Jeg liker grafikken, jeg liker flyten i spillet veldig godt. Men mapsa for store. Men det har de heldigvis på en måte begynt å ta litt tak i nå. De har en mode her som heter Shootout 747. Det den jeg tenkte vi skulle spille nå. Det her kun ett map. Et veldig lite map med mye action hele tiden. Men det jævlig moro mode. Jeg har også hørt at det skal komme 6... Jeg orker ikke headquarters. Jeg gidder ikke headquarters. Jeg har også hørt at det skal komme 6 nye... Eller altså... 6 remaster maps da, fra gamle kodspill, og da håper jeg alle de mapsa også sånne små intime maps. Da det plutselig 7, 8, 9 små intime maps på spillet. Da spillet mye bedre med en gang. For jeg har egentlig ikke så mye å klage på det spillet her, bortsett ifra mapsa. Det mapsa som fucka. Men nå skal vi spille på Shootout, som et bra map. Vi skal spille Team Deathmatch, og så får vi bare se hvordan det her går, ass. Jeg forresten level 113, 113, så jeg har spilt litt, altså jeg har over et døgn i COD nå faktisk, i det nye spillet, så dårlig har det ikke vært, men jeg har spilt veldig mye gunfight frem til det mappet her kom, for de store mapsa har irritert meg så jævlig. Jeg kjører P90, altså, P90 er jævlig god når du får riktig attachment spawn. Så jeg har spilt veldig mye gunfight, den der 2v2-moden, synes den morsom, men... Det her artig da, altså, når du får de små mapsa. Skal vi se hva vi prøver å få til da. Det som fordelen med Team Deathmatch at det bare å rushe på og drepe. Det liksom det, det ikke noe objektiv annet enn å drepe folk, og det kan være greit. Men kommenter gjerne under hva dere syns om det nye kodspillet. Jeg har jo sagt min mening nå, liker det veldig godt, men det for store maps. Men som sagt, nå har jeg hørt at det skal komme remasteret maps fra tidligere kodspill. Da håper jeg det små maps. Jeg tror de har skjønt litt hint, ass. For jeg har sett det mange som har klaget på Twitter og overalt at mapsa for store. Og når plutselig lanserer de det mappet her liksom, som et kjempelite map. Så det må jo være at de har hørt litt på hva folk sier. Der får jeg Dead Silence, den jævlig digg, altså. Med Dead Silence så rusher du jævlig fort i noen sekunder, og så hører du ikke stepsa dine. Dead Silence uten tvil den beste sånn, jeg vet ikke helt hva det heter, men den beste av de der i hvert fall. 2020, jævlig jevnt her, der ble jeg skikkelig kvitt i trynet. Men det litt sånn, jeg liker mappet, og jeg liker shootouts, altså jeg liker det, men det blir også litt for mye kaos. 3 kills, får ikke sett hvor mange deaths jeg har, det også savner jeg. Hvorfor har de fjernet deaths fra scoreboard? Jeg har 3 kills og 2 assists, det det som står. Her oppe det jævlig mange som camper på det mappet her. Oppe i det huset her. Regner med det en enemy borte i en eller annen stand. Det en som skravler noe jævlig i mikrofonen nå, det var jævlig irriterende. Fint da, halvveis får vi høre. Får jeg mute han eller sånn? Jeg så han jo lenge før han så meg, så snur han seg og tar meg. Det så flaut, og der, se på det killcamet. Jeg løper, han hører meg nok, og så bare plaffer han meg ned før jeg får, fy faen, det irriterende altså. Nei, det her var en dårlig runde av meg, altså. Se der, plaffa ned. Faen, altså, nå gjør jeg det dårlig. Det så typisk at jeg gjør det revet når jeg skal ha rekorda, altså. Jeg har fått, eller jeg har vært en kill unna shoppergunner her. Der ble jeg tatt av den Predator-missilen nå. Den grei. Takk og velkommen skal du være, altså. Faen, nå går det skikkelig revet her. Faen, altså. Jeg har helt ærlig ikke spilt så ræva på lenge, men det typisk det når han skal ha rekordet, altså.
Alle vet hvor det til hver tid har de egen ponderen UAV-RL. Da det kun er jeg som lyser rødt på mappet til henne, men faen, de vet jo hvor det en samme hvor jeg går og hopper og ninja. De vet faen, det en stønn. Nå det garantert noen som camper oppe her, husker jeg har sagt det. Nei, det var heldigvis ikke det, da camper jeg oppe her. Der meg. Da jo en, ass. Vi taper nå. Jeg får ta mye av skylda for det, men sånn det når det kommer en foran og en på siden. Jeg ikke Superman heller, så da må jeg bare ta imot kulene og dø. Sånn det. Smak på C4-en min. Det der var fint. Nei, så satt det en og campa der! Nå får jeg det fine C4-killet, og så sitter faen meg igjen i sofaen og camper der. Faen, altså. Ja, da så står du der og skal campe hele tiden. Se, han rører seg ikke. Han står bare og sikter og venter på enemies. Det en annen ting. Jeg har skrytt alt for mye av det spillet her nå. Det andre ting enn Maxa som irriterer meg også. Den jævla campinga, det mye av på det spillet her. Og spesielt på de store mapsa. Det her et lite map. Tenk på de store mapsa. Fy faen, og de camper, altså. De camper noe så jævlig i det spillet her. Irriterende det. Jeg fikk 7 kills, jeg måtte dø mer enn 7 ganger. Jeg fikk nok negativ kode der, altså. Vi får se. Jeg får jo ikke sett det før vi ute i lobbyen. Ja, 7-11 fikk jeg faktisk. 7-11 fikk jeg. Ja, ja. Sånn kan det gå. Jeg lurer på om vi skal prøve en match til, der jeg kun går shotgun, bare for å ha det litt moro. Jeg synes shotgun kan være litt artig på shootouts. Jeg tror vi skal prøve det. Da fant vi en domination på shootouts. Det i hvert fall kaos. Nå skal jeg prøve shotgun. Og når jeg prøver shotgun så går det enten to veier. Det pleier som regel å gå jævlig bra eller jævlig ræva. Det spørs litt hvem vi møter. Men det her et veldig shotgun-vennlig map i hvert fall. Og shotgun moro å spille med, altså. Det moro å rushe rundt og bare plaffe ned folk her. Skal vi se. Helt alene om å ta C, den grei. Da håper jeg noen går og tar B i hvert fall. Prøver jeg på B da, når ingen andre gjør det. Det jo en dødsfell å gjøre det, men vi må bare prøve. Det viktig å ha to flagg i domination tidligst mulig, ass. Der var det en kar. Det garantert noen oppe her nå. Jeg hørte noen nemlig. Der var han. Faen, det huset der i campheaven, altså. Bruker den der Dead Silence-greia, som jævlig deilig. Nei, så hadde han shotgun han, og der var jeg klart å fyre av. Se der, han får en annen før meg. Der var jeg klart å fyre av, altså jeg var litt for treg der. Jeg tar selvkritikk på det, altså. Og der var du. Bye bye. Og en til, faen, og det også jævlig typisk. Du killer en, føler deg kul, føler deg god. Så kommer en kompis rett bak og pløyer deg ned. Det skjer også jævlig mye på shootouts, altså. Det skjer hele tiden. Se fire inn der. Bang, der var det. På, nei, det kan du faen ikke så. Oi, der ja, fikk jeg han. Jeg trodde du kunne se deaths på domination, men du ser tydeligvis bare captures. Han skremte meg. Nå kjører vi Dead Silence igjen og rusher inn her. Jeg syns nesten at jeg hver gang må ha to skudd med shotgunnen. Noen ganger må jeg få lov å få ett skudd. Jeg har long barrel og sånne ting på den, altså. Å fy faen, hadde jeg fått en C4 inn der, hadde jeg fått treffer i kills, altså. Nei, kødda, det der også. En annen ting, nå kommer det mye klaging her, men det mye å klage på. Der spåner jeg der. Der spillet bestemt at jeg skal spåne. Det tar 2 sekunder, så enemien der og plaffer meg ned. Feil spån. Dårlig valg av spillet. C4, det blir mer C4-kills enn shotgun-kills, men C4 moro det, altså. Nå har de B, det dårlig stemning. Det må vi prøve å gjøre noe med, de har faktisk alle tre flagga. Men de har fått en VTOL, den så jævlig. Den VTOL'en dekker hele den mappen her. Så da blir man flaffa ned. Men jeg gjør det ikke så dårlig nå, jeg har 6 kills da. Med shotgun, jeg tror det greit, jeg tror ikke jeg har dødd så mye. Der får vi i hvert fall se, nydelig, de driver og tar det. Skal jeg prøve å komme meg over litt og hjelpe til da? Der var det en inni røyken der. Så var det en der.
Åh, jeg fikk B, jeg fikk B. Sånn spiller du domination, ass. Akkurat sånn spiller du domination. Deilig at jeg fikk B. Nå har jeg faktisk spyplane og den missilen. Det deilig. Da legger jeg meg ned her, kjører ut spyplane. Vent da. Ja. Der kom den, og så kjører vi missilen. Den missilen litt treig, altså. Får han da, i hvert fall, tenker jeg. Jeg fikk dobbeltkill, faktisk. Fikk en som ikke var synlig der. Deilig. Dobbeltkill med missil, det jeg innenfor. Den runda her går faktisk mye bedre enn i stedet jeg brukte P90, ass. Det rart å si det, men det går bedre med shotgun enn det går med submaskin. Merkelig. Og der den sentry gunner. Den skal jeg ikke kødde med. Fikk en C4-kill igjen. C4 faen meg fin på domination, altså, for det bare å kaste på flagga, og så satse på det beste. Ok, nå må vi ta et flagg til. De tar C, deilig. Faen, altså. Åh, nydelig! Der fikk jeg tre raske kills, ass. Der shotgunen fin. Da det deilig å bruke shotgun når du får de killsa der. Da jeg en unna den der missilen igjen. Ja, jeg må prøve å få den missilen, altså. Sette på den silence og rusher ut der. Hva skjedde der da? Var det han? Nei, fy faen, Claymore. Var det en Claymore som tok meg? Fy faen, der jeg helt ferdig, altså. Hva skjer? Faen, nå legger jeg. Faen, skjer det? Nå vet jeg ikke hva som skjer, det bare lag her. Jeg kommer sikkert til å bli disconnectet fra gamen, men PlayStation koblet opp til kabel med 500-500-linje. Så det må være server av dette her, altså. Det var jævlig synd da, i en match der det faktisk gikk bra. Nei, jeg må bare live, ass. Det bare lag. Hele dritten har lagget seg her. Jeg vet ikke hva som skjer. PlayStation koblet til med kabel, så det nøye. Jeg kan ikke skjønne noe annet enn at det servera som har klikket helt nå. Det var jo utrivelig når jeg skal spille en video. Sånn det. Da fikk jeg i hvert fall en revva match med P90-en. Så fikk jeg en match jeg faktisk var fornøyd med. Jeg hadde 14 kills der før jeg livet. Garantert positiv kode med shotgun og C4. Kjempemoro game. Rushe rundt og drepe. Moro. Men så klikket selvfølgelig servera. Typisk det. Uansett, tusen takk skal dere ha for at dere så på den videoen her. Legg en like hvis dere likte den. Kommenter hva dere syns om den nye konspillet. Jeg liker det i hvert fall. Det blir kult med nye maps. Der får jeg opp kan ikke koble til serveren. Ok, da det et eller annet med nettet nå, tydeligvis. Kjipt. Nettet til Betan som klikker. Men, det var videoen. Jævlig synd, for der tror jeg kunne fått både 20 og 30 kills kanskje med shotgun. Kunne vært jævlig moro å sett. Men uansett, vi tar det, ass.